I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan lage en veldig enkel formel. Og da kan vi begynne med å gå til celle H1. Jeg klikker på den, og så skriver jeg totalt. Og det jeg har lyst til å gjøre, jeg har lyst til å plusse alle disse verdiene sammen i denne cell. Og for å gjøre det, så må jeg alltid, når jeg skal lage en formel, begynne med er lik. Så da jeg skriver inn er lik, og så sier jeg B2 pluss C2 pluss D2, E2, F2, G2. Og når jeg er ferdig, så trykker jeg Enter på tastaturet, og da går vi en celle ned, og da får vi dette resultatet. Så skal jeg gjøre det samme en gang til, men i stedet for å skrive denne på nytt, gå hele veien over, så skal jeg faktisk bare ta den og dra den ned der. Og da kan vi ta og dobbeltsjekke formellinjen bare for å se at alt er helt riktig. Jeg slipper, og da får vi dette resultatet. Og hvis jeg klikker her, så ser du B2, C2, D2 og så videre. Og her så blir det B3, C3, D3. Så denne her plusser alt dette. Og denne her plusser alt dette. Og da skal vi til slutt gå ned her, skrive en lik, og så sier jeg H2 minus H3. Og enter. Og der er da det totale resultatet. I tillegg så skal vi gjøre det samme her. Er lik den minus den. Og så drar jeg den bortover. Sånn. Og igjen, B2 minus B3, C2 minus C3, og så videre. Så det var hvordan du kunne lage en enkel formel i Excel. Da kan vi fortsette inn i neste video. Da skal vi gjøre noe litt annet. Vi ses der.